Ja. Er det det, du driver med? Filmer du? Er det 4 minutter, Jørgen? Det er en skikkelig spennende film, da. Ja. Se da. Nå sitter vi på kulejentedoen. Ja. Klokken er 12:36. Og vi har samfunnsfag. Og matte. Og samfunnsfag. Og Og det ringer om 6 minutter. 9 minutter. 9. Du skal jeg på matte, for derfor vil jeg jo... Og vi har veldig lite tid på oss, så derfor sitter vi her. Så burde dere sitte. Nei. Heia! Heia, bitches! Heia, bitches! Ja. Nei, ja. Skjønner, ja. Har du kjøpt kalender? Den skal ikke du ta! Det var det jeg gjemt for deg. Kan jeg få en da? Har du nummer her da? Hvor mye kostet det? Så er det julekalender 10 kroner. Hvor mye da? Hvor da? Det er det.